det dere klarer å bære ut I naturen, det klarer dere faen meg å bære hjem igjen. Oversattig. Ja. Kenneth. Ja. Kenneth, det beste med å spise og drikke opp alt du har tatt med deg på turen, det at det blir så mye mindre å bære med seg hjem. Ja, ja, man kan bare kaste søppel I naturen. Alt blir jo til jord uansett. Jeg gjør jo det. For driter vi det. Bra, du med karri eller noe? Visste dere at 10 av 10 fugler snuser for mye? Ja vel, jeg ser dere har lagd deres egen private søppeldunge her, og plast, hermetikk, snusposer og annen skit og møkk og helvete strit opp og drit I mente. Og hvorfor helst ikke har dere med dere et malingsspann ut på tur? Nei, jeg likte ikke farven på teltet vel? Visste du at tusenvis av fisk, fugl, døde hver eneste dag på grunn av sånne som dere? Skal jeg fortelle deg noe litt artig? Den fiskebollen som du nettopp presset ned I spiserøret inneholder mest sannsynlig mikroplast, som ironisk nok kastet av deg selv for noen år siden. Rødd opp skiten deres, og ta den med. Det dere klarer å bære ut I naturen, det klarer dere faen meg å bære hjem igjen. Forbannede søppelhøv. Vis hensyn I naturen. Og plukk opp søppla etter deg.